Endelig klare for avreise til Bergen klokka 5 i dag. Shetland Race starter på onsdag. Dette blir kult. Dette er rått. Takk. Shetland Race, finish line. This is sailing vessel Exuma. Over. Vi ser om vi får plass her da. Inni her. Der er starten på Shetland Race på onsdagen. Litt sånn skippermøte og sånt i morgen, så da er det bare å rigge seg med litt mathandling og sånn. Så dette blir bra. Skal vi ligge longside inne her? Dette blir bra. Så fint altså i Bergen. Fløybanen oppe her, og ja da. Nå føler jeg at vi er litt sånn i gang. Nå har vi fått levert flagg og greier. Det skal vi heise. Nabo har vi også fått. Vi får sikkert delta i morgen. Kjøp på Vavin. Vært med å sponse fine jakker i Shetland Race. Få se på jakka di, Espen. Ja, ja, ja. Snickersjakke. Her kommer crewet til Team Exuma. Se her, vet du, i skjørt. Ja, ja, ja. Hei, velkommen ombord. Takk. Ja, føler dere at dere har fått handla nok, eller? Sekkene fulle med mat og... Ja, ja. Du skal jo få overleve en tur i måneden. Skal tross alt være borte en uke, så. Med mannfolka på tur. Med 4000 mannfolk ombord. Hei, Stein. Hei. Og koser vi oss i morgenkaffe? Det er litt sånn. Koser vi oss, faktisk. Er det bra stemning her, eller? Ja, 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 veldig bra. Så da er det 2 timer på, og så har du 4 timer hvor du kan pakklere. Det var snakk om felles middag klokka ish 5-6. Det tar vi bare ved å åpne likevel, det er ingen som har lagt seg da. Hallo, Kim. Hallo, Is. Er du klar? Stoka er klar. Stoka er klar, ja. Ja, stoka er klar. Ser bra ut den jakka på deg også. Det ligger med oppe.
Takk. Her er bare å skyte på. Fy faen, nå er vi så klare. Vi ligger litt sånn langt bak i startfeltet her nå. Det er med overlegg, for vi skal ha sånn flying start. Flying? Så når dette her går nå, så kommer vi som en sånn kanonkule tvers gjennom hele feltet. Skyten inn i feltet og rett forbi. Tvers på. Og ses på All right! Nærmen er til å ta og følge på. 5 minutter på start. Ja, jeg ser flagget. Ja, det er fortsatt ikke noen endringer. Nei. Bare en på styrbord. Ja, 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 på styrbord. Ja, opp og halvt opp. Ja da! Nå bare flytter seg de andre nå. Kjør da! Det var greit hvis de som har vakt først ikke styrer hele tiden. Før vakta sin. Hvem var først vakt? Thor og jentene. Shetland Race finish line. This is sailing vessel Exuma. Over. Shetland Race finish line control. Go ahead. Good day, sir. We are expecting to cross the finish line in about 40 minutes. Over. Roger that. You just continue through the harbor, we will give you a short signal when you cross the line, over. Thanks. See ya.
Are you coming from the north or from the south, over? We are arriving from the north. Okay, thank you. Over out. Hello. Hello. Hva er det som skjer, folkens? Kniver vi om tredjeplassen? Hvor fort går det, Stein? 7,9. 7,9, ja. Vi har vært oppe i over 8, så det er jo veldig bra. Men den som er foran her, går fortsatt ikke like mye, så vi håper på å ta den. Det går veldig mye saktere også. Smart. Vi tar det så nært som mulig, ja. At vi skal jo den veien, altså. Ja. Nei, det er reindeer grow der borte. Ja, ja. Så du ser, det er vi sparer et slag, for hvis vi bare får vind, at ikke det er mer vind lenger ut. Ta den helt så nært brygget som mulig, og så tar vi den, og så skal vi ta den jævla reinstyret der borte. Ja. Brittisk reinstyr. Ja. Det er sikkert superrød på nesten, sånn som er det følelsen. Det er sikkert derfor det heter. 1928-31, husker du det? 1928-31. Ja. Da skal dere rapportere på radio. Woho! Fett! Det ble fjerdeplass, Kim. Litt surt deg, men... Det er bra til å være første gang. Da tar vi førsteplass neste gang. Ja. Warm water, nice showers. Worth a crossing, just for the showers. Denne sandstranden her kommer bare frem når det er lavvann. Så ser man, for det der er trappa. Prices now, which you would never have before. So we have, what do we have, Susan? We have a polar bear. Who deserves the polar bear? That's of course the boat which have been the furthest north. And that's Exuma.
vi leide oss bil for sighting. Kjører vi over flyplassen da? Kjører over... Der ja! Oi, der kommer et propellfly! Nei da! Oh no! Der ja! Ja, det en ryggvirvel. Litt stor ryggvirvel. Sjukt. Nå har vi sett det. Hva ser vi her, Espen? Et fyrhus. Og dette er den sydligste punktet på Shetland. Det er veldig kjentvis. Kult! Jeg kunne ha prøvd meg ut av det helt, men jeg tør ikke. Ja, samme av det. Vi må jo bare... måtte bare vite hva det der fyr betydde. You have a great day! Ja, the coffee and the chocolate cake. 4000 år gamle. 4000 år med bosetning. Det ganske lenge siden. About 100 years ago, all you would have seen from this spot would have been a grassy mound with just one ruin, the tallest building just ahead of you. But that all changed on a stormy night in the late 1800s, when fierce winds battered the island. Remains of earlier buildings were exposed, and the landowner of the site, John Bruce, started to dig. The stones mark the remains of a house, and if you look at the outlines, you'll get an idea of its dimensions. The house was oval in shape, and as such is similar to other houses of this time found in Shetland. Hun sa det på radioen. Hva svær peis da? Krever jo litt varme da. Ja. Det var jo det jeg snakket om, hvorfor man brant dem i den peisen. Ja. Hadde du den i riken? Nei, det var ikke det. Se her, tøft. Kan du avlukke, liksom? Ja.
Oi, kommer de gjennom der også? Jeg har vært ute og fisket. Du har fisket, ja. Jeg skal bare tørke litt fisk her da. Forrige uke var jeg i Bergen og hentet ved, så det er ikke noe problem for meg. Så det er her du bor? Her bor jeg. Da, to rom og kjøkken. To rom og kjøkken, ja. Har du noe peis, eller? Selvfølgelig har jeg peis. Jeg har hylle her også. Og snart så skal jeg hente et par slaver til, skal jeg få utvidet litt her. Ja. Så stabler stein. Så her har jeg en sånn utsiktspost da. Her står jeg og passer på litt. Ja, det har vært fint. Kjør i går! You ready for ice and a mast? Skip and ahoy, hey! Nå er vi ferdig, Karoline. Ja. Hvordan føles det? Det føles bra. Ja. Det var litt lang tur tilbake. Det var det.
Det er vi enige om. Gratulerer. Vel overstått. Hei, bra! Nå skal det poppes. Var det deilig å få vinterfest? Ja. Jeg synes det var en deilig tur tilbake. Ja, ja, veldig fin. Linda synes det var kjempefin tur. Ja, men det var jo det da. Ja, det var tur. Det regnet jo ikke engang. Det var nydelig tur. Ja. Det var fint. Du var veldig flin den ene gangen du kom opp. Jeg? Du er den ene gangen. Det er hyggelig. Jeg vil hjem. Ja, da var det litt langt hjem. Bind meg fast et eller annet sted. Nå er vi hjemme. Nå er vi hjemme. Ok. Hei, Heisan. Holy shit! Nei, blåsen litt. Damene først. Det har jo tatt sin tid da, fordi at gutten med det mektige språkøret har jo mistet fullstendig Shetland-dialekten på ved. What's the problem? Ja. Nå må jeg slå opp til Bergen nå. Du lukker mye med det der. Tusen takk! Du vet at det sjøsykeplasset gjør at man blir ekstra tørst. Det er forsiktig nå. Du må ta med øl også. Fyll på med måte. Blir man i dårlig humør også? Er det også en... Litt sånn bivirkning? Litt sånn kjei. Du blir litt satt. Ja, litt satt og litt kjei. Mm-hmm. Det kan hende. Det blir litt sånn klein. Ja, klein er helt... Det kan jeg garantere at man blir. Karoline, du kan støtte meg på det. Skål! Oi! Hei! Oi! Ohoi! Ohoi! Så er det helt feil. Oi! Hei der, mate! Kjøs, my lady! Kjøs, hei! Og så må da alle valgere også sånn. Kjøs! Kjøs, hei der, everyone!